Arten er den grunnleggende enheten i klassifikasjonssystemet. Og det kan høres ut som det er en grei sak å fortelle hva en art er for noe, men det har vist seg å være veldig komplisert. Et artsbegrep fokuserer på at arten skal være i stand til å utveksle gener, altså at en art er en populasjon med individer som kan utveksle gener med hverandre. Det er det såkalte biologiske artsbegrepet. Men mange plantegrupper de formerer seg faktisk aseksuelt eller vegetativt, og hvis man da skal være veldig strikt, så er de faktisk ikke arter i det hele tatt, ifølge det biologiske artsbegrepet. I praksis så bruker vi ofte utseende eller morfologien til organismene for å bestemme dem til art. Det kan man kalle det morfologiske artsbegrepet. Andre typer artsbegrep fokuserer på evolusjonært slektskap, eller det finnes også artsbegrep som fokuserer på den økologiske nisjen som organismer okkuperer. Når man skal bestemme en art, så er det viktig å kunne litt grann botaniske faguttrykk. Jeg tenkte jeg skulle demonstrere bladform og bladtype ved hjelp av noen treslag. Blad kan enten være enkel, det består bare av én bladplate, eller den kan være sammensatt, som hos rogn. Da vil det si at bladplata, som egentlig er alt det her, den er delt så fint inn mot den midtnerven, midtribben her, at det er uavhengige småblad rundt. Et sammensatt blad kan være finna, som det er i det tilfellet her, når småbladene sitter oppover langs en hovedakse. Hvis vi bare hadde alle småbladene festet på samme punkt, så kaller man bladet et koplet blad, som man for eksempel har hos kløver. Enkle blad finnes i mange forskjellige utgaver, men de har det til felles at de består av bare én bladplate. De kan være varierende delt inn mot midten, men aldri så mye som hos det sammensatte bladet, der man har frie småblad. Selja, den har en bladkant som er hel. Det er ingen tenner, og det er ingen deling inn mot noen midtnerve på den. Eik. Den har også hele blad, men de er lappa. De er delt et stykke inn mot midtnerven. Tilsvarende har vi også hos lønn, som også har blad som er delt et stykke inn mot midten. Og så har vi bjørk, som har en bladkant som er tanna, sagtanna. Det kan være artig å prøve å bestemme en art ut fra en sånn bestemmelsesnøkkel, som man ofte finner i en flora. Da er det en fordel å vite sånn omtrent hvor i systemet man er hen, og de fleste vil kjenne igjen at dette hører til lyngfamilien. Og i og med at vi ikke har noen blomster, så må dere bare stole på meg når jeg sier at dette er bærlyngslekta, vaccinium, og så kan vi da prøve nøkkelen som står under den slekta. Og da er det sånn at man har to alternativ, og så velger man ett av dem, og så går man da videre til man kommer ut på den arten som man da forhåpentligvis sitter med. Så hvis vi da for eksempel tar den her, så er første punkt spørsmål om blad er vintergrønn og stiv, eller om de er tynn og ramler av om høsten. Og hos denne så er det tydelig at de er både grønn og stiv, og de sitter godt fast på dvergbusken. Og da kommer man da faktisk rett ut på tyttebær. Og det ser jo alle at det er. Denne derimot passer veldig godt med det andre alternativet, der det står at blad skal være tynn og ramle av om høsten. Det ser jo her at alle blad har ramlet av allerede, og de små bladene som står igjen, de er absolutt veldig tynne. Da går man et tak videre, og da er spørsmålet om blad er sagtanna eller heil. Og da ser man også på bladkanten, og bladkanten her den er sagtanna, og da kommer man ut på en art som heter Vaccinium myrtillus, som er blåbær. Dette er den mest utfyllende floraen som vi har for Norge. Den er stor og tung, og inkluderer alt vi finner av karrplanter i landet. For oss som arbeider med fagfeltet, så er det her som er Bibelen. Men hvis man vil ha det litt enklere, så finnes det også flora som ikke er like stor og tung, og som har fargefigurer. Men da er ikke alle artene med, så den er ikke fullstendig.